Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen! Ny dag! Nye muligheter! Og god morgen, folkens! God dag! Hei, god dag! God dag. Det er nå egentlig god morgen, da. Nei, ja. Ja. Og, det var det, da. Er det ikke han klar til å få ned resten at jeg gjorde det? Ja, hvis man med foren og høns, så er jeg klar. Ja, men da kan vi jo egentlig kjøre bort dit og se hvordan det står til der, da. Ja. Det får vi prøve. Ja, yeah. Nei, men da. Det er vel ikke noe annet å gjøre enn å bare få reist. Og fylte opp skuffa mi, så da... Ja, du hadde fylt opp, ja. Ja, jeg tok meg ved skuffa når jeg reiste i stad. Du skal jo ikke rygge nå, Mats. Nei, det drev jeg egentlig forskuttert på. Jeg kanskje skulle ta ikke traktoren, men... Nei, det er sant. Han begynner å få litt lite diesel. Nei, da blir det bil. Oi! Åh! Oh. Hallo? Hallo? Skal du kjøre? Ja! Jeg tror ikke hva du så det på her. Kunne det være noe spennende? Jeg synes jeg så noe sånn der, et eller annet gjenglemt, vet du, som vi hadde jo finnet så mye av. Ja. Det var ikke... Jeg følte det nå, da. Men det var ingenting mer. Gå opp her. Ja, da vil det ikke ha mer. Nei, nei. Da var de full av alt. Så her du, egg har det begynt å komme av. Ja. Yeah. Ja, det... Jeg vil spørre å få med seg dette her med snart. Ja, det er visst det. Kanskje vi skal annonsere litt da, at vi ser disse her egget med? Ja. Det er ikke man gjort. For, altså, det er gutt med omelett, og det er gutt med speiling, men det får av være grenser. Ja, nei, vi skal ikke ha det for mye heller, og det... Det fungerer sånn en gang iblant. Kanskje vi skal anskaffe oss noen paller, må vi kunne ha det på? Ja, det tror jeg. Kan jo hende at det er noe dagligvare butikker med, som kanskje vil handle litt, kan si. Kan henne. Hvem vet? Man vet jo aldri med dem. Så, men, skal vi kanskje dure oss ned og så få gjort det vi skal i dag? Ja. Jeg er litt bedre for tømt skuffa til det som kommer inn i. Ja. Det er så dumt at det blir liggende oppe i skuffa i hele dag. Ja, det er sant. Vi ser. Jeg tenkte kanskje jeg skulle ta og lure meg med bilen i staden. Ja, hvorfor ikke? Sånn var det greit, det er jo. Ja. Brukte den litt med. Ja, for du fikk jo skiftet dynamoen på den, så. Ja. Og det jeg fikk gjort, ser du, så da er det greit å få testet den litt, og sånn at det... Alt er i orden. Ja. Nei, men da skal vi bare komme oss ned, og så se oss med start. Thank you.
sånn. Så. Fikk de ikke han se disse to gærninga der litt ut på jordet. Ja. Så det. Nei, men de klarte å løyde av siste oppgave våre i dag, da. Prøver du? Det ser slik ut i hvert fall. Ja. Liksom ser... Hele bøtteballetten står klar, så da. Ja, ser liksom det at, ja, traktoren dikka seg møkket om min regn. Bruker den for lite? Ja. Gjør det. Nei, hva er det? Skikkelig jålebok i midten. Ja, ja. Nei, dette har vi ikke tid til, for å være helt ærlig. Ja, så du, det er så lyset din da, Ivin. Ja, men det er bare nedlys da. Ja. Det er rødt du. Au! Stakker, det er ikke så lett å være mørkredd. Nei, det er fælt, er det? Det var noe med det. Sånn, da får Mats begynne å førtles litt, han da. Jobba med saken, jeg må bare komme med det på der først. Ja, ikke sant. Greit å prøve å rette seg opp litt før du kommer inn på det her broet. Ja. Der. Nå er det i gang. Nå vet du. Skal det bli avling her? Yes. Hva skal det? Og blinkeren er midt ute i veggen her. Sånn. Åh! Får du det sett opp den der maskinen med, da? Ja, nå er det en fordel. Det var moro det, du har kjørt hele runda, så funnet ut etterpå at maskinen ikke stått på. Da tror jeg det at Øyvind hadde bare parkert traktoren, og så hadde den gått og lagt seg. Ja. Det er vel en ørliten fare for dem, tror jeg. Det er noe med det. Åh, der er han. Det er fint du kjørte en utering først, Mats. Det likte jeg. Ja, det var litt lettere for min del med, da, vet du. Ja, ja. Jeg må jo kjøre ganske hardt med, da, for de kan kjøre jo ganske fort. Jeg ligger 15. Ja, det sier jeg. Og så kjører jo de kan to alene omtrent bredda mi, da, altså. Ja. For så vidt. Det er sant, da. Nei, nei, nei! Da, nå... Det har vært litt pitt liten flekk, da, vet du. Ja, ja. Men det får vi rette opp i senere. Ja. Hei, Token Lille. Ja, du vet. OCD, vet du. Yes. Alt skal være perfekt, vet du. Jeg ser jo det at vi så at du gjorde det ganske fort da, gutta. Ja, effektivt med to maskiner. Ja. Altså, heller fikk låne med, så.
En snill nabo borti bygda her som hadde disse to stående. Driv stort mann, gjorde du i hvert fall. Ja, det gjorde det, altså var svært. Jeg vet ikke, det var en tykken som talte han mest i sted, så jeg vet ikke helt hva, men han hadde ikke mye utstyr på garen sin. Nei, han pratet fælt om, han hadde jo drevet stort en gang i tiden, men han følte vel selv og begynte å bli for gammel da, vet du. Synes ja, det var om tid å trappe ned og slike ting. Ja. Hei, hallo. Så, men han sa jo det, at han var jo, hadde med behov for noe hjelp, men noe rådgivning, så var det jo bare å si fra. Ja, ja. Det gjør det, du. Det kan være mye hjelp i det. Ja, ja, ja. Selvfølgelig. Jeg fikk noe ikke tale av henne, Karl. Jeg fikk noe bedre beskjed. Du hekta på den, og så reiser du hit. Fikk det, ja, ja. Selvfølgelig. Ganske enkelt. Fikk liksom ikke være med å tale med denne karen i. Nei, det gikk ikke. Nei. Fikk bare beskjed om å reise deg. Ja. Det skulle jo bare være det. Hvilken stor kara den skal skravle da, vet du så. Nei, nå får han bedre enn han hadde litt unna. Å, er jeg snart ferdig? Hvordan ligger det på dikka da? Ferdig snart, ja. Mats. Ja? Ja. Nå får du hukse på det at, ja, vi har 9 meter. Jeg mener, var det ikke 9 meter sa det, hva? Ja, og meg, det var ikke da. Men vi kan sa det, på tur hit. Ja. Så det vil med andre si, 9 pluss 9, da det er 18 meter i bredda nå. Hør på Nils, jeg har fått fra en kalkulator noe greier. Uflatt. Nei, dette tok jeg faktisk i hugget. Å, ja, ja, ja. Vi tar en liten inspeksjonsrunde her, da. Se hvordan det ser ut. Ja, ser det bra ut? Ser det bra ut? Den ser ikke bra ut. Jeg er litt spent her nå. Se om det er røs frø i alt. Ser det faktisk ut som det gjør, altså. I hvert fall i denne snils. Ja. Ja, det ser ut som ser det ut som det sår alt der med, så ja, dette er bra da. Det er bra. Nei, nå ser ikke denne traktoren min ut. Men har du fått noen bekreftelse på bestilling til høytrykksspilleren, Mats? Ja da, men skulle jo leveres, det skulle bli levert i, ja, var det ikke kveldingen, tror jeg? Da skal jeg vaske for harde livet. Det er noe helt sikkert. Ja. La oss se. Da tror jeg denne fjorden kommer til å gå kunk her, tror jeg. Først da. Ja, det er bra det. Eller elve heter det kanskje. Så det ser egentlig bra ut, men det spørs nok det at når vi får høsta inn denne runde her, så tror jeg nok vi skal dra over med blodet. Ja. Hør da, begynner jeg å skrante på nede i her. Det gjør du vel. Ja, det er vel greit å få friska opp av denne jorda. Ja, men vet vi ikke når det er snudd ordentlig sist, så nei. Nei, det er noe med det at også. Så jeg glemte at en liten bekk her som jeg vil ta med meg ned med. Har de ikke fått tale med noe flere naboer borti den?
Nei. Jo, det har talt over flere stykker. Du har det? Ja. Jeg visste ikke om noe å legge ekstra arbeid borti her. Jeg kan jo ikke tale på akkurat det. Jeg kan jo tale på mye annet rart, men... Ja, det er sånn type steg, Mats. Ja. Men, nei, det hørtes ut, altså. Det kunne være noe borti her, men... For jeg pratet om en som skulle slutte, hva dette var for noe, men... Det var visst ikke helt offisielt enda. Nei? Nei, apropos det, gutta. Jeg fikk tala så vidt hva han der kjøpmann bort på her, nå var her i år kveld. Ja. Han skal gi seg. Han skal det? Ja, det kommer en ny igjen. Ja. Som visst nok skal... Ja. Være... Mer ivrig, kanskje? Ivrig, men samtidig, så som jeg skjønte da, så var den hardere på å være med på brutinga. Ja, og tror vi skal la Mats ta handlinga fremover da. Det tror jeg er med. Men du hører ingenting om det var noe ledig på verste der da? Nei, men jeg skal i et møte med en kjøpmann igjen nå. Ja. Hva var du? For skal det jo diskutere litt og sånne ting da. Ja. Det hører artig å kanskje begynt litt at med noe verste eller noe bilberging enn etter da. Hører mor å begynt at litt med. Ja, for de har jo utstyrt her da. Ja. Jeg mener, jeg har sett en bilberger-lastebil, jeg har sett flere ganger og sånn. Ja. Jeg tenker med å ta siste stripa, jeg, så hvis jeg får den med meg. Kan se da noe med et deg hele stripa, eller om du kan ta den lille flekken som blir igjen. Ja, det har vært en liten flekk åt deg, Øyvind. Fy flate. Nå er jeg heldig her. Ja. Sånn. Nei, men da skal vi jagge med å komme oss opp igjen. Og se på han oppå der, du. Ja. Jeg har koset meg med en kopp kaffe og allting, så dette er ingen problem. Ja, det har jeg faktisk ikke fått med neste kaffekopp i dag. Nei, men det står oppi av Nils, det er bare å stikke innom. Ja. For den kaffetrakten, den var jo tom den før jeg kom dit til det i dag, Mats, så nå... Ja, nei, men det står der, så det er bare å hente. Ja. Ja, nå skal vi jeg opp. Jeg har fylt opp der selv, det. Og du har det, ja. Hæ? Ingenting. Dekka meg ut av huset på kaffen. Det er for noe tull. Jeg har sagt at jeg bare får dikkene å gå og forsyne dikkene. Nei. Det er ingen som trengte å si det, men du ordnet det helt selv, hvem? Skjønner at jeg skal begynne å forlåse denne døra mi. Nei, jeg må stoppe den, for den tilfellet jeg må på dass, Alex, er det greit det? Å nei, du. Sånn. Ja, men da. For denne dagen gått fort som vanlig. Som alltid. Ja. Som alltid. Det slår jo aldri feil med oss. Så da, tenker jeg vel det at... Jo, faktisk, i dag skal Øyvind få gleden av å avslutte her. Nei, fy da. Nei, men da vet ikke han hva de kan skjere, de kan da. Og begynne med Nils da. Ja, nei, men da sier jeg takk for i dag, folkens. Som har med en Mats da. Yes, takk for i dag, folkens. Og som disse to andre sier, takk for i dag, folkens. Og frem til neste gang, møt her da, ass.